Til bryggekonserten på lørdag kommer Warren Haynes. Haynes er kjent som vokalist, gitarist og låtskriver for Government Mule, og har lenge vært medlem av The Allman Brothers Band. Med seg til Notodden har Haynes Grammy-nominerte Ruthie Foster, som er i ferd med å opparbeide seg et stort navn som blues- og folkemusikksangerinne og låtskriver. På tenorsaksofon finner vi Ron Holloway, som tidligere har jobbet med blant andre Dizzy Gillespie. Og med Danny Lewis på keyboard, Ron Johnson bass og Terence Higgins på trommer, blir Warren Haynes Band garantert en stor publikumssuksess. På brygga på lørdag står altså Warren Haynes Band og Jostein Forsberg. Dette er et band som begynner å gjøre seg veldig gjeldende nå. Og hva tenker du om å få de til festivalen? Jeg synes det er fantastisk kult å få Warren Haynes til Norge i det hele tatt. Og han er jo ekstra aktuell nå hjemme av ny plate ute, ny soloplate som heter Man in Motion. Og det er Warren Haynes Band som er hovedprosjektet hans akkurat i sommer. Ellers så har han vært aktuell for oss tidligere med Government Mule. Og vi har jo snuset litt på Allman Brothers Band som han også spiller i. Så det er mange år som vi har prøvd å få tak i Warren Haynes, og nå kommer han. Og det er jo helt supert at han da gjør det i et år hvor han er virkelig dagsaktuell. Du har selv vært på konsert ganske nylig med Warren Haynes. Hva får folk oppleve på brygga? Nei, de får jo oppleve en gitarist som er av de aller, aller ypperste. Han ble jo kåret til, på en liste, var det Billboard sin liste, eller hvem var det, hvor han ble kåret til nummer 23 av de mest betydningsfulle gitaristene gjennom alle tider. Så det er en kraftig liste han er på der, men det er ikke bare det at han er en bra gitarrist, men han er også en veldig bra sanger. Og bandet hans er helt fantastisk bra sammensatt med folk fra The Allman Brothers Band og fra Government Mule og Neville Brothers, så det blir bare en gigantisk konsert. Det er blues, det er rock, og med den saksofonen til Ron Holloway, så er det litt sånn jazz, for en litt sånn jazz-følelse også. Ja. Hvordan blir bryggekonserten på lørdag? Det blir jo først og fremst en veldig energisk blanding av Southern Rock og Southern Soul. Og med den saksofonen der i tillegg, så er det klart at da får det en innimellom en litt sånn improvisatorisk jazz-side som er med på å lage veldig spenning i musikken. Så dette er musikk for veldig, veldig mange. Du hørte deg ikke lei på Warren Haynes Band? Nei, jeg ble bare enda mer sugen og enda mer overbevist om at der har vi virkelig laget et scoop av en booking, så jeg vil si at det er noe av det mest spennende på festivalfronten i Norge i sommer.